Lyd og bilde. Deling av skjerm. Skal vi klare det? Vi går litt gjennom det vi gjorde sist, men jeg kan ikke ta det litt fort. En ting som jeg ikke har tikk opp er jo det her med blockchain-teknologi er jo en arkitektur som består av flere lag. Og vi skal se litt på hva de enkelte lagene, de viktige lagene. Og utifra det så skal vi også se på et nytt lag i Bitcoin som blir utviklet nå, så vi kanskje har hørt om Lightning Network. Tekker betalingen vekk fra blockchain, rett og slett. Går mye kjappere. Det jo et forsøk på å løse dette kapasitetsproblemet. Vi skal se mer på Ethereum, fordi Ethereum viktig. Det nest viktigste åpne blockchain-teknologien. Og Ethereum tilbyr en del ting som Bitcoin ikke tilbyr. Eller, la meg si det slik. Ethereum gjør noen ting lettere enn Bitcoin. Smarte kontrakter, blant annet. Det mulig å lage smarte kontrakter i Bitcoin. Det ikke så enkelt som i Ethereum. Men så har vi også hørt at det heller ikke så enkelt å gjøre feil i Bitcoin. Så det i Ethereum. Så dette her jo to sider. Og vi skal se mer på denne her stabil valutaen, stablecoins. Vi var så vidt innom så vidt inn på det siste. Seminaret 12. november gjør at to forelesninger går ut. Nå mandag slipper jeg å stå opp klokka 8. Eller kanskje det andre ting klokka 8. Jeg vet ikke. Og tirsdag 13. november, dagen etter seminaret. De to dobbeltimene går ut og blir erstattet av 4 timers seminar. Vi brukte litt tid på CoinMarketCap, oversikten over en god del kryptovaluta, ikke alle, på langt ned. Her det vel 2000 ulike kryptovaluta. Og som vi skal se når vi kommer inn på denne her Ethereum og disse her ERC20 token, som det heter. Så skal vi se at det langt, langt flere. Det vanvittig mange. Vi så på markedsvolum, market cap, og usikkerheten med det begrepet. Jeg tok et eksempel der vi laget en valuta basert på Ethereum, en såkalt ERC20-type valuta. Vi bestemte oss for å lage 1 billion mynter av den nye valutaen, 10-12. Så selger jeg en, kaller han Sveinkoin da, jeg selger en til en av dere, jeg selger en til hver av dere. Og har da fått et volum på 1 billion. Den valutaen vil jo ha fåket opp og komme ganske høyt opp på lista. Det viser jo bare hvor enkelt det å lure dette systemet. Ja, vi så at Bitcoin har andelen som Bitcoin utgjør av totale verdier. Den har variert ganske mye. Den lå på, bare for 2-3 år siden, så lå den på over 80%. Altså Bitcoin var nesten totaldominerende. Så begynte altcoin å vekse fram.
Og bitcoins andel, den gikk gradvis nedover. Og på det beste eller verste, alt etter hvordan du ser det da, når det var på topp like før jul i fjor, så var bitcoin ned mot 30%, altså rundt en tredjedel av verdien. Det sier oss er at verdien av altcoin øker relativt mer enn bitcoin. Det var jo også fordi det kom stadig flere valuta på banen. Etter at kursen gikk drastisk ned, så har altcoin gått kraftigere ned enn bitcoin. Slik at bitcoin-andelen er per i dag godt og vel 50%, rundt 54 akkurat nå. Og så det jo en stor spredning i alle disse valutaene. Verdien går fort nedover. Og det er mange av disse som er rett og slett verdiløse. Noen er nærmest verdiløse fordi de er nesten ikke verdt noe. Andre er ikke mulig å regne ut noen markedsverdi på. Kjenner ikke, har ikke nok informasjon, rett og slett. Hvordan ser fremtiden ut for de alternative kryptovalutaene? En ting jo at det ikke mange som tilfører noe genuint nytt. Ofte det kopier av særlig bitcoin, men også andre. Det finnes også flere kopier av Ethereum, eller vi bruker Ethereum som utgangspunkt. Mye av dette her jo rett og slett for å få raske penger. Det likevel ikke slik at det nødvendigvis negativt med mange kryptovaluta, fordi du får større bredde, får litt mer robust økosystem. Skulle en av de store feilene, hvis det var oppdaget en alvorlig feil, som gjorde at det gikk helt i dass, rett og slett, så finnes det alternativ som kunne ta over posisjonen, gitt at de ikke hadde samme svakheter. Og så det også at du får prøvd ut ulike selv ulike typer konsensusmekanismer. Det jo viktig i seg selv. Bitcoin bruker proof of work. Det gjør Ethereum også, enn så lenge. Men det mange andre valuta som bruker andre typer konsensusmekanismer, som ikke så energikrevende som proof of work. Det jo interessant med tanke på fremtiden. Men det likevel en fare for at altcoins går en litt vanskelig tid i møte. Det ene at bitcoin og Ethereum, det ene at det ikke tilfører noe mye nytt. Det andre jo at bitcoin og Ethereum, særlig de to da, utvikler stadig nye funksjoner som tar opp i seg noe da altcoin tidligere har gjort. Og da jo spørsmål, trenger du egentlig altcoin? Vi trenger helt sikkert ikke så mange som vi har i dag. Vi trenger en del for å ha en bredde, det tror jeg. Men jeg tror det blir vanskelig å forsvare verdien av en god del av de altcoin som på markedet i dag. Så hva skal en se etter da, hvis en lurer på om en altcoin, alternativ valuta, har verdi og har gode fremtidsutsikter? En ting jo selvsagt ideen og prosjektet. Det noe genuint nytt her? Det lett å forstå? Adresserer vi noe helt tydelig behov? Men vel, og det viktig, det selvsagt noe som viktig. Det andre som viktig hvordan folk som står bak her. Ekstremt viktig. Hvis du kjenner folk som utvikler det, eller kjenner og kjenner, altså hvis du ser at de har gjort bra ting før, så har du en større trygghet for at de klarer å gjennomføre det de sier de skal. For det jo ofte problemet at gjennomføringsevne rett og slett dårlig i mange tilfeller. Og så det en
voldsomt viktig ting. For at du skal ha noe fremtid som alternativ valuta, så må du bli listet på en av de store vekslingstjenestene. Hvis ikke, så er det ikke det likviditet i valutaen. Det blir rett og slett vanskelig å handle. Så det er jo helt avgjørende for at vi skal ha i fremtid. Du må komme deg inn på en av de store vekslingstjenestene. Og hvorfor nok det er nå? Men la oss si at du bør være inne på noen av de 10 største vekslingstjenestene. Hvis ikke har du store problemer. For vekslingstjenesten er jo tross alt bru mellom vanlig valuta og krypto. Det er helt sentrale for å gå inn og ut av kryptovaluta. Vi så også på klassifisering av kryptovaluta. Det er fra en artikkel fra i år. Da delte vi inn i 3. Først de som er utviklet for å overføre verdier, kryptotransaksjoner. Typisk, slik som bitcoin er laget. Den andre klassen er da kryptovaluta som først og fremst skal drive blockchain, altså drivstoff, mer enn akkurat pengeoverføring. Typisk her er Ethereum. Og så har du det som blir kallet kryptotoken, eller kryptovoucher. Og det er en kryptovaluta som da representerer et eller annet underliggende. Så regel. Og de fleste av disse her valutaen bygd på Ethereum havner i den siste klassen. Her ligger flere i hver klasse. Bitcoin, Bitcoin Cash, Litecoin, Ripple, Dash, typiske kryptovaluta for å overføre verdier. Og i tillegg til Ethereum, så drivstoff, så har vi Ethereum, kopier, kloner, NEM, NEO, EOS. Alle de er på en måte, sett og vis, det er smarte kontrakter de retter seg inn mot. Gjør noen ting litt annerledes enn Ethereum, men de er på sett og vis, de er bygde for å ta Ethereum. Og så har du Cardano, som er litt annen klasse at det. Så har flinke utviklere bak seg. Klare ideer om hva de vil med kryptovalutaen. Så også håndterer smarte kontrakter og de samme ting som Ethereum. Men de gjør ting litt annerledes. Og i den siste er det en haug med valuta. Det er noen få her. Siden det Tether, så det er en stabil valuta. Den kommer jo i den klassen. Og den er jo da, vi ser på den kryptotoken, så er det kryptovaluta som gir eieren rett til definert formuesobjekt, som det heter, altså asset. Og for Tether sin del så er det jo retten til $1, altså han er knytt direkte til verdien av en amerikansk dollar. Vi skal se mer på det, for det berørte vi bare så vidt sist da. Vi skal ta det litt nøyere. Og vi så på det vi kan kalle trender i kryptoverden. Først, ja, i begynnelsen var det jo bare bitcoin. Egentlig de første 4-5 årene. Det kom jo alternativ valuta i 2012-2013, men de fikk ikke selv betydning. Slik at fra 2009-2013 var det egentlig bare bitcoin. Og det var jo ingen tvil om at Dark Web, Silk Road var drivaren her. Det var ting i beste fall i gråsonen og klart på feil side av lov og regler, så var driveren for bitcoin. Og så ble Silk Road avslørt og stoppet i 2013.
Jeg nevnte en fascinerende historie om hvordan det skjedde. Hvis de har tid en kveld, så anbefaler jeg Wired-artikkelen. Kanskje jeg skal ta oss og, jeg kan ta oss og gi lenker på en eller annen måte. Så kom bølger med alternativ valuta i egentlig etter den Silk Road og alt det der. Jeg har ikke noe med Silk Road å gjøre, sant? Men 2014-2016 så kommer en strøm nye altcoin, og det fortsetter jo for så vidt året, men det er jo det var preget av ny valuta, og Ethereum var jo den som fikk mest oppmerksomhet da. Og Ethereum, det var en av de første eksempler på en ICO. Uten at det begrepet var jo ikke oppfunnet den gangen, men de brukte den modellen for å finansiere, for å dra i gang Ethereum-blockchain. De var ikke de første, men en av de. De var kanskje den første vellykka ICO-en. Der kunne du kjøpe, de sette, Ether var jo da, en del Ether var det du kallet forhåndsutgravd, pre-mined. Så helt klart er fy-fy i denne verden, fordi det er vanskelig å kontrollere like ting. Proof of work og Bitcoin-modellen, den er på en måte ikke, den er lett å forstå, sant? Det er visst mange nye Bitcoin hvert 10. minutt. Slik blir valutaen generert. Ikke noe juks her. Det er en helt fair modell. Men hvis du lager valutaen før du starter blockchain, så er det jo grunn til å spørre hvem sitter og kontrollerer dette? Hvor mye har du stappet i egen lomma? Ja, alle disse spørsmålene. Så det var jo en lille skumling om dette da når Ethereum startet også. Offisielt startet det i 2015. Men likevel så blir den måten Ethereum gjorde på har likevel vært godkjent, og det laget på en måte grunnlaget for senere ICO-er. Og så har vi da selvsagt den egentlig vidle veksten i såkalt Initial Coin Offering ICO de to siste årene. Den er jo ikke over, den bølger der, men nå har jo reguleringsmyndigheten begynt å stramme gripet, så vi ser jo da at det nå det er ikke fullt så, hvordan skal jeg si, ikke så vilt som det var for et år siden. Og her er det mye løgge, bare for å si det. Det er ganske mye svindel, rett og slett svindel. Det er jo så lett å samle inn penger på den måten, og bare stikke av. Og det er en god del prosjekt som mislykkes, fordi det er dårlige folk, altså dårlige utviklere, dårlige planer, de vet ikke helt hva de skal utvikle. Og så er det mange som da er uklar status, du hører ikke så mye. Etter at de har samlet pengene, så blir det litt stilt. Jeg vet ikke helt hva som foregår. Og i øyeblikket så er det en stor vekst i det som vi kaller stabil valuta. Altså valuta som er knytt direkte til en annen valuta, en fiat-valuta. Tether er den mest kjente og den dominerende. Og den har eksistert et par-tre år, vi skal se litt på utviklingen. Absolutt den som står for største volumen, nå kommer også alternativ. Så det er en viktig trend akkurat nå. Fortsatt så er det vekst i denne her, i hvert fall i volum da, altså, hvor mye midler som blir samlet inn i ICO. Det er mer hittil i 2018 enn hele 2017. Jeg vet ikke akkurat tidspunktet. Ja, august. Ja, om det er justert for altså at de sammenligner samme periode, det vet jeg ikke. De bør jo gjøre det. Men antall har gått ned. Jeg vil jo si at de er større, de ICO-ene som blir hildene da.
Så den lagdelte arkitekturen, det blir litt slik, kanskje hopp og sprett her, men dette her er en viktig ting som vi må ta litt nøye. Blockchain-teknologien har en del karakteristika som vi kan dele inn i ulike lag. De fleste arkitekturer har jo altså en lagdelt arkitektur er jo da vanlige. Og det er jo fordi alternativet er jo å klaske alt sammen i ei smørja. Det er sjelden lurt. Det er lurt å separere ulike funksjoner. Ha klare grensesnitt mellom de ulike lagene. Internett er bygd opp på den måten. De fleste større infrastrukturer er bygd opp på den måten, med ulikt antall lag. Men tydelig lagdeling, tydelig ansvarsdeling. Dette laget skal bare gjøre disse tingene. Og så er det neste lag som tar seg av andre ting. Og i blockchain-teknologien så starter vi kanskje med Ja, vi starter med node-til-node-nettverket. Det her nettverket av deltakere. Så er alle maskinene som er involverte. Alle PC-ene, om du vil. Det er node-til-node-nettverket. Du har metoden for å rute ting, altså sende meldinger i nettverket. Og vi har blokkjeden, så det er lagringssystemet. Måten vi lagrer data på i dette systemet, er ved hjelp av blokker. Blokken inneholder ifra null til noen tusen transaksjoner. Ja, null var feil, forresten. Det er alltid én, hvis vi snakker om bitcoin nå, det er alltid én transaksjon i ei blokk. Og det er den som heter Coinbase-transaksjonen. Altså belønningen til graveren, det er alltid første transaksjon i blokka. Men det trenger ikke være mer enn akkurat den. Og så har vi det viktige konsensuslaget. Det er reglene for hvordan nettverket skal bli enige om hva som er tilstanden akkurat nå. Hvordan skal vi ordne transaksjonene? Hvordan skal vi hindre at en betaling blir brukt to ganger? Eller en mynt blir brukt to ganger? Og for Bitcoin sin del, og Ethereum og mange andre, så er det proof of work. Her må det legges inn arbeidsinnsats for å få lov å lagre. Og belønningen for den arbeidsinnsatsen, det er Bitcoin. Det er kryptovalutaen. I åpen blokkjede må ha en valuta knyttet til seg. I lukka blokkjede, som det òg finnes mange eksempler på, trenger ikke valuta. Har som regel ikke noen valuta. Ikke vits i med noen valuta. For du har ikke bruk for belønning. Fordi det er alt bestemt hvem som har lov å lagre. Og det går på Da har de bare en metode for å avgjøre hvem er det som lagrer neste blokk. Sant? Det trekker de tilfeldig, ja, en eller annen måte. Ingen belønning her. Men i åpen blokkjede må ha en valuta som belønning. Over dette kan du si er grunnlaget. Så finnes det i alle åpne blokkjeder har dette på en eller annen måte. Og så trenger ikke å være noe mer. Da er det da applikasjonslaget, altså de enkelte programmene i grensesnittet mot brukeren her oppe. Men vi kan ha ekstra lag. Og i Bitcoin har vi flere lag og flere lag under utvikling. Vi skal se nærmere på det som heter betalingskanaler, altså det som nå er Lightning Network. Det blir jobba med det som heter sidekjede. Forgreininger og du kan se på det som nye blokkjeder som er en gren av bitcoin.
hovedblokkjeden. Og det utvikler nye system for smarte kontrakter på bitcoin. Og da smarte kontrakter som fungerer mer som Ethereum, med full programmering og ja. Det er under utvikling også på bitcoin. To viktige lag her. Lightning Network, som vi skal se nærmere på. Omni-layer, som for eksempel Tether bygger på. Vi skal se oss selv på Lightning, men ikke, altså det andre skal ikke vi bry oss så mye om. Vi vet ikke, vi har vist det her, tror jeg. Det er dette her trilemma, altså. Tre dimensjoner, tre viktige dimensjoner i, gjelder for så vidt ikke bare blockchain-teknologi, men i alle fall for blockchain-teknologi. Det finnes det ikke et system som klarer å ivareta alle disse dimensjonene fullt ut. Her i dag. Bitcoin, da kan vi krysse opp på sikkerhet. Den er ekstremt sikker. Vi kan aldri si 100%, sant? Dette her er, alle disse dimensjonene har skala. Vi kan ikke si 100%, sant? Men vi er ganske tett opp mot. Den skårer godt på desentralisering. Vi kan heller ikke si 100% her, sant? For vi alltid vil ha visse element som gjør at det er mer eller mindre desentralt. Men på disse to dimensjonene er bitcoin den beste per i dag. Her har bitcoin et problem. Kapasiteten i bitcoin er ikke mye skrytt av. I gjennomsnitt så er kapasiteten 3-4 transaksjoner per sekund. Jeg vet ikke da. Høres det mye ut? Det er ikke mye i slik finansverden, betalingsverden. Visa håndterer flere tusen, par tusen transaksjoner i sekunde, og kan ha opp mot 10-20 tusen i sekunde. Det er klart da, det er langt frem. Og den store diskusjonen som vi var inne på tidligere med i bitcoin, særlig bitcoin, er hvordan skal vi øke kapasiteten? Hvordan skal vi få opp farten på systemet? Og da husker jeg kanskje at etter hvert var det to leirer i bitcoin-miljøet. Den ene leiren mente at vi øker størrelsen på blokken. Hvis det er plass til flere transaksjoner i en blokk, så vil jo fortsatt tiden mellom hver blokk være 10 minutter. Ja, då, hvis vi dobler størrelsen på blokken fra 1 megabyte, så har våre grenser, til 2, så dobler vi hastigheten, dobler vi kapasiteten. Og hvis vi firedobler blokkstørrelsen, så firedobler vi. Det er en linjær sammenheng mellom blokkstørrelse og kapasitet. Den andre leiren mente at vi kan aldri, dette blir omtrent som å pisse i buksa for å holde varmen, vi kan aldri klare å skalere, ja, la oss si, til visa dimensjoner på denne måten. I og med at det er en linjær sammenheng, så vil blokkstørrelsen måtte bli så stor at til slutt er det bare kjempesvære datamaskiner som kan kjøre, som kan være bitcoin-node, og da offrer du den der. Og offrer du den, så går det til slutt utover den der også. Kanskje er det bare at Amazon Web Services eller Microsoft sin skyløsning som kan ha kapasitet til å kjøre dette. Og da er du tilbake til noen få punkter som du kan lett angripe. Men disse ble ikke enige, og i august i fjor så delte bitcoin blokkskiden seg i to.
Bitcoin med 1 megabyte blokket fortsetter som før. Men de innførte noe som hette Segwit, som jeg ikke skal gå inn på, men så gjorde at de kunne skrelle vekk de digitale signaturene etter at en transaksjon var godkjent, og dermed så sparte de plass i blokken. Så på den måten øker de faktisk, de øker blokkstørrelsen uten å øke blokkstørrelsen. Det høres jo helt, ja, de fikk plass til flere transaksjoner uten, innenfor den 1 megabyte-grensen. De som vil ha større blokker, de øker blokkstørrelsen til 2 megabyte, og da ble det en såkalt hard fork. Det var ikke kompatibelt med det gamle systemet, tok en ny retning, ny blokkjede. Akkurat som glidelås da, så er halvt opptrekt, sant? Så har du to. Du har en felles del, og så har du to deler som går hver for seg. Så det var Bitcoin Cash, så var det nye. Det var i realiteten då en altcoin, selv om tilhengeren av Bitcoin Cash vil bli provosert når du kaller det altcoin, men i realiteten må du si at det er det. Ja. Ja, Bitcoin Cash dobler blokkstørrelsen. Segwit. Segregated witnesses står det for. Og det er en teknikk som gjorde at du kunne ta vekk signaturdelen, uten at det gikk utover sikkerheten. Fordi etter at du har verifisert din transaksjon, så trenger du egentlig ikke signaturen. Da har du godkjent den. Men Bitcoin Cash har, så vidt jeg vet, ikke innført Segwit. Segwit var en soft fork, altså en forandring som ikke brøt historikken. Og det var viktig for Bitcoin Core-miljøet. Ikke bryte. Altså, generelt kan du si at de som støtter Bitcoin Core, altså er de vi oppfatter som Bitcoin, er voldsomt, er reservert mot store forandringer. Det er den konservative delen av befolkningen og Bitcoin-miljøet. Ikke foreta hard fork, med mindre det er helt nødvendig. Bitcoin Cash folk i er ikke så redde for hard fork. De vil ha forandring for en hver pris, litt forenklet sagt. Ja, Segwit-systemet er en del av Bitcoin i dag. Lightning. Viktig for en viktig skillelinje mellom Bitcoin Core, så det er den rådende Bitcoin-versjonen, og Bitcoin Cash, så det er Big Blockers, så det også blir kallet. Det er, ja, skalering, sant? Hvordan skal vi øke kapasiteten? Hele Bitcoin-miljøet er enige om at kapasiteten må opp. Vi kan ikke leve med 3-4 transaksjoner per sekund. Det er full enighet om, men det er metoden som er uenighet om. Bitcoin Cash-miljøet vil ha større blokker. Bitcoin Core vil løfte transaksjoner, mange transaksjoner, vekk fra blokkjeden. Små betalinger trenger ikke registreres på blockchain. Altså, hva sier? Du trenger ikke samtykke for hele verden for å kjøpe en kopp med kaffe. I dag gjør du det. Hvis du bruker bitcoin til å betale et eller annet småtteri, så setter du i verk hele konsensusapparatet og hele mining-saken, sant? Det er bare den måten du kan betale med bitcoin. Egentlig er det litt meningsløst. Og derfor er forslaget å ta den type betalinger, små betalinger, og til og med bitte små, det kaller mikrobetalinger også, håndtere det utenfor Bitcoin-blockchain, og så bare bruke blockchain til å avstemme. Vi skal se litt på hvordan det fungerer. Altså du gjør opp det etter viss tid, og så registrerer du ny balanse
på Bitcoin-blokktida. Men så kan du ha mange tusen transaksjoner som ikke vil være en del av blokktida. Et eget lag, som vi så på den figuren. Og viktig her, i bitcoin, slik det er i dag, så blir alle meldinger, altså alle transaksjoner, sendt til alle. Og alle blokker ifra graverne, sikkerhetsarbeiderne, blir sendt til alle. Alle meldinger, alt blir sendt til alle. Og det er jo pga. den robuste naturen til bitcoin, men det er en voldsomt lite effektiv måte å kommunisere på. En mye mer effektiv måte er å sende melding direkte mellom noder eller personer eller aktører. Fra alle til én til én. Og i dataverden så blir det kalt broadcast, altså kringkasting, den vanlige bitcoin-måten. Og én til én kaller unicast. Og Internett, TCP/IP, som da er den grunnleggende kommunikasjonsprotokollen i Internett, den er jo basert på én til én. Altså, jeg sender en e-post til deg, så går han kanskje ikke direkte til deg, sant? Han går jo innom noen punkt, sant? Han hopper da, han prøver å finne korteste, hele poenget er korteste vei fram til deg. Og hvis ikke det er direkte, så er det kanskje via deg, eller det er via et par andre rutere på nettet, og så når han deg. Men det er jo ikke slik at den e-posten jeg sender til deg, blir sendt til alle internettbrukere. Det ville jo vært helt Det hadde jo knela på øyeblikket. Øyeblikkelig. Derfor må jeg tenke nøye gjennom hvordan en skal kommunisere i et slikt system. Tre til sju, ja, ifra tre til sju i dag, altså egentlig i praksis tre til fire, men uansett, da. Under ti. Og når vi snakker om lightning, så snakker vi om tusenvis av transaksjoner per sekund. Da er vi oppe i visastørrelse og med kapasitet til å gå langt forbi. Her kan vi snakke om 100 000, kanskje 1 million transaksjoner per sekund. Fullt utbygd. Så dette er en helt annen orden, eller en helt annen del av skalaen. Hvis vi tenker tilbake på diskusjonen om blokkstørrelse. Altså, det er utenkelig at større blokker kan komme opp i tusenvis av transaksjoner per sekund. Det er lett å regne ut hvor store blokkene da må være, men da må de være kjempesvære. Nå snakker vi om mange gigabyte blokker. Hver blokk. Og da får vi kjempetrøbbel med altså dagens utstyr. Dagens vanlige utstyr håndterer ikke det. Ikke i nærheten. Så dette er kanskje den viktigste utviklingen i bitcoin akkurat nå. Det er å løfte transaksjoner vekk fra blokktida. Det høres jo litt slik paradoksalt ut. Det er jo blokktida som skal være den nye store. Nå skal vi vekk ifra den. Men det er for å få opp kapasiteten uten at vi skal ofre for mye av sikkerhet og desentralisering. Men vi skal se på hvordan vi ivaretar de to dimensjonene likevel, da. Og per i dag altså Lightning Network er fortsatt under utvikling. Fortsatt beta-programvare. Står at det er mye arbeid. Per i dag så egner den seg best for bitte små overføringer. Altså, den egner seg best for øre. Du har trøbbel hvis du kommer opp i størrelse på en dollar eller noe. Da begynner systemet å få problem. Til mindre, til bedre, faktisk. Og dette åpner for Det åpner jo da for mikro transaksjoner. Altså, du kan overføre da brøkdeler av 1 øre, for eksempel. Tenk hvis du kan overføre 0,1, 0,01 øre.
Egentlig går vi da motsatt vei av det som pengesystemet vårt har gått de siste årene, siste tiårene. Det er mulig de ikke kjenner til annet enn 50-åringen. Nei, 50-åringen vekker han. Krona. Krona er det minste. Jeg henger fortsatt alltid skremmende. Ja. Men i min tid da, så hadde vi 50-åring. Og vi hadde 25-åring. Vi hadde 10-åring. Og vi hadde også 5-åring. Og vi hadde 1 øre. 1-åringen var jo den første som gikk ut, jeg vet ikke helt. 1-åring og 2-åring. Jeg lurer på om i USA så har de vel, har de 1 cent, har de da? Jeg vet noe som vet da. 2 cent, 5 cent, 10 cent har de. Hæ? Vi har ikke det i Storbritannia da. Nei, det er sent, vet jeg. Penny, er ikke det knytt til pund og... Det er jo egentlig sent i... Pund og pens. Det er det da. Nei, hvis det er... Jeg tror vi sjekker. At det er et begrepp, kanskje. Men det er jo sent, altså. Pens. Ja. Ja, det er jo problemet med en del av de myntene da. Ja, ja, koster mer å fremstille enn verdien av den. Ja. Men uansett da, dette åpner jo for, det åpner jo da for nye forretningsmodeller, sant? Jeg tror jo det kan bli viktig i internettbruk. La oss si at du... Nå har jo betalingstjeneste gradvis fått innpass. Sånn, de fleste aviser har begynt å stenge døra. Du får ikke lenger gratis artikler, ikke så mye som før. Men da må du kanskje betale 99 kroner i måneden. Det er på en måte den størrelsesorden. Hva hvis du da betalte 1 øre for å se, lese en artikkel? Altså, vekk fra den faste, ganske høye summen, over på en taksametermetode med bittesmå betalinger, med det du betalte for det du brukte, og ikke kommer her. I hvert fall åpner det for det, når dette kommer i funksjon. Det er kanskje en pause her, og så... fortsetter vi om litt. Så, i gang at vi var kommet til Lightning. Så åpner for større kapasitet, teker transaksjonene vekk fra blokkjeden, og her i dag, til mindre til bedre, virkelig nok, Lightning Network har problem med større betalinger, større summer. Til mindre sum, til lettere er det å få det til. Og da skal vi se litt på hva som gjør det. Her er min... illustrasjon av hvordan Lightning fungerer. Og det er liksom Bob, så vanlig. I alt like krypto... all kryptolitteratur, all krypto, så er det noen personer som går igjen. Det er Alice og Bob, og de har
handla et eller annet. De sendte ting mellom seg. Og så er det Carol, av og til Dave og Eve. ABCDE. De finner de overalt. Ok, Alice og Bob igjen. Begge har Bitcoin, begge eier Bitcoin på Bitcoin-blockchain. De startet med å låse fast, altså låse en Bitcoin hver. Dette skal symbolisere en safe. Da de gjør det egentlig å bli enige om en smart kontrakt. En voldsomt enkel smart kontrakt. Den kontrakten sier at nå låser vi fast en Bitcoin hver. Og den kan bare låses opp. Og det er noe som heter multisig, altså flere signaturer. En viktig del av kryptovaluta og kryptosystemet, men multisig blir egentlig betraktet som en smart kontrakt. Men hvis en multisig virker på den måten at la oss si at Martin og Robert og jeg blir enige om vi går inn i en kontrakt. Jeg handler et eller annet fra Martin. Og så lager vi en kontrakt. Så sier det at for at denne transaksjonen skal være gyldig, så må minst to av de tre signaturene våre være på plass. Altså ikke bare en digital signatur, slik som en vanlig bitcoin-transaksjon, men to av tre. Eller mer generelt M og N. I dette tilfellet to av de tre. Så jeg kan ikke på egen hånd gjennomføre transaksjonen. Martin kan ikke gjøre det på egen hånd. Enten begge oss to, for det er mening om det, eller Martin kan få hjelp av Robert til å gjøre det. Det er multisig. Og dette er en multisig. Disse to bitcoinene, en til hver, kan bare brukes når begge to er enige om det. Må ha begge sin signatur for å låse opp det der. Ok, de har da laget den kontrakten. Da har de egentlig, det de gjør det, de oppretter en Lightning-kanal. Så kan de begynne å handle små summa mellom seg med andre, hvis de kan rutes til andre. Og egentlig de mindre til bedre da. De handler frem og tilbake mellom andre. På et visst tidspunkt så blir de enige om å avslutte den kanalen. Da er balansen ikke en Bitcoin på hver side, men 1,2 til Alice og 0,8 til Bob utifra de transaksjonene. Da blir de enige om at ok, nå avslutter vi dette. Nå overfører vi balansen til pakket til Bitcoin blockchain. Ok, begge to må signere på det. Begge to må være enige om at dette er korrekt balanse. Alice skal ha 0,2 mer, Bob 0,2 mindre. Begge enige, begge signerer. Transaksjonen blir registrert på Bitcoin blockchain. Det er Lightning i et nøtteskall. Og så er det slik at de transaksjonene her, dette skjer på Bitcoin blockchain. Start og slutt er på Bitcoin blockchain. Alt annet skjer utenfor blockchain. Og den har vi ikke denne her proof of work. Vi har ikke den sikkerheten når det gjelder transaksjoner som vi har i den ordinære blockchain. Og derfor må sikkerheten ordnes på en annen måte. Det er mulig her
for en av partene å prøve å svindle systemet. Og derfor har jeg lagt inn straff. I motsetning til Bitcoin blockchain, da det er belønning for å være ærlig, så er det her straff for å være uærlig. Hvis Bob prøver å lure, er det slik at han øker sin beholdning med 0,2, slik at ikke han skal komme dårligere ut enn han startet, så vil han miste alt han hadde satt seg i utgangspunktet. Han vil ikke bare miste den summen han prøver å lure, han vil miste alt. Og da er kontrakten og systemet laget slik at hvis han prøver å juksa her, så mister han alt. Da skal jo holde han og andre vekk fra å prøve å svindle. Det er en annen sikkerhetsmekanisme enn den vi finner i den ordinære Bitcoin-blockchain. Og blockchain blir jo bare brukt som avstemming. Det blir netto summa. Starta med en smart kontrakt, så det er en like multisig-kontrakt, flere signaturer. Du reserverer en viss sum bitcoin, så du starter å handle med. Det må du låse fast. Så lenge kanalen din er åpen, så kan ikke du røre den. Den ligger fastlåst på bitcoin-blockchain, og så kan du handle innenfor den summen. Kan du drive og handle frem og tilbake. Du kan ikke handle mer enn det du har sett av, selvsagt. Og du kan også rute betalinger via det. Så gjør du opp på et visst tidspunkt. Det kan være etter kort stund, det kan være lang stund, at det er helt oppe egentlig. Så avfører du balansen til hovedblokkia, hovedboki, så å si. Og viktig her, hvis noen prøver å svindle dette, så mister de alt. Alt de har reservert i utgangspunktet. Ikke hele beholdningen sin på blockchain, men det beløpet de har reservert, det forsvinner. Og hvis det er Bob som prøver å svindle Alice, så får Alice hele beløpet som Bob har reservert. Og så er det viktig å si at her er det mye utviklingsarbeid som står at dette er et system som er i beta, i beste fall. Men likevel så er det folk som har begynt å bruke dette på bitcoin-systemet, og så bruker ekte bitcoin. Og det er jo litt risikabelt, sant? Fordi det er fortsatt feil og ikke fullt utviklet. Sant? Så du risikerer jo da, hvis du vil delta i dette, og ikke bruke testnett, men ekte penger, så risikerer du å miste litt. Det er jo ikke store summer her, men likevel, det er risikabelt. Men dette kommer nok, for dette er den viktige skaleringen av bitcoin. Samme figuren på nytt her. Det viktige her, smart kontrakt. Starter det hele, og den smarte kontrakten avslutter det hele. Altså, alt mellom der, det skjer da utenfor blockchain. I egne kanaler. Og poenget her er å bygge opp et så stort nettverk som mulig av lightning-noder eller lightning-kanaler. Slik at det skal bli lett å rute betalinger via det. Til flere som deltaker her, til lettere er å finne en ruta, akkurat som internett selv, til lettere er å finne en ruta mellom to aktører. I dette tilfellet så betaler Alice til Dave, og først, husk at dette er ikke kreditbasert, dette er et debitsystem, sant? Og det betyr at du må alltid ha de pengene som er involvert i transaksjonen, det må du alltid ha på konto, så å si. I dette tilfellet så må du ha reservert
så mycket bitcoin för att kunna delta i och i rutningen här. Och Alice ska sända 0,01 bitcoin till Dave. Men hon har ingen kanal till Dave. Däremot har hon, som vi sa tidigare, en betalningskanal till Bob. Bob, han har betalningskanal till Carol. Och Carol har betalningskanal till Dave. Så här är tre hopp före framme hos Dave. Och Alice och Bob må ha en egen transaktion mödlös sig i starten. Och när vi snackar om att Lightning fungerar bättre till mindre belopp, så ser det lite av problemet här. Visst Bob nu inte har 0,01 bitcoin på sin Lightning-konto, så kan inte han ruta vidare betalningen. Han kan inte låna. Visst han har 0,005 bitcoin, så kan han inte ta emot den betalningen och sända vidare. Han må ha minst lika mycket bitcoin, så då han blir förespurt om. Det är klart att det är flera hopp här, så kan det ju tänkas att det är en i den Chio har för lite bitcoin. Då må du finna en ny ruta, eller kanske betalningen stoppar upp. Har du hvis du prövar att överföra ett stort belopp här, så är sannsynligheten stor för att det är en av nordarna som inte har nog bitcoin. Det är en utfordring, det är ett problem här idag då, men det är ting som vi jobbar med. Men igen då, detta är ett debitbaserat system. Alltså, ett kontantbaserat system, bör jag kalla det då. Ingen lån, ingen kredit involverat här. Har inte du pengar den? Sorry, då går det inte då. Allt är kontantbaserat. Och så är det ju också någon utfordring knytt till centralisering. Här är det också vanskeligt och det finns många visualiseringar av dagens Litecoin Network. Litecoin igen. Lightning, inte Litecoin. Lightning Network. Men det är en del ting som gör att det är vanskeligt att tegna upp det. För det första så kan en Lightning node bestämma sig för att vara skjult. Inte annonsera att du är något. Då får du tak i den. Du kan inte framställa den. Ja, det är många ting. Men vi ser här, detta är bilder av ett reellt Lightning Network. Och något som pekar sig ut här, det är ju... Ja, hur ser detta ut så då? Ser det ut som centralisering? Du vill kanske få någon centrala noder som har varit så många kanaler in och ut. Och typiskt vill det vara växlingstjänste. För de driver ju den här businessen. Det är alltså core business så att säga. Och du kan tänka dig att de vill också bli central punkt i Lightning-nätverket. Där ligger en fara för centralisering. Att många betalningar må gå inom växlingstjänsten på väg till mottagaren. Växlingstjänster gör ingenting med en Lightning-betalning antingen och rutan det gör det. Här är det akkurat så TCP-IP, visst du känner den. En melding ska fram till dig, från mig. Men vi har ingen direkta kanal, så jag måste sända den via dig och dig. Och så kommer man till dig. Och det är klart att så många av dessa vill kanske gå inom växlingstjänster på vägen. Då uppstår det ett nytt problem. Och det är regulering. Det som heter KYC. Know your customer. Alltså finansmyndigheten strammar in mer och mer. Det kom nya regler för kvittvasking nu i höst. Alldeles driver bitcoin växlingstjänste i Norge, eller kryptovaluta växlingstjänste, må nu identifiera brukaren sina. Fortell mig hur du ska göra i Lightning-systemet.
Altså, tenker jeg parallellen til internett, da. Altså, da må du tilbake til gamle postkontorer, sant? At du må lese på hver enkelt pakke, og så må du se hvem var avsender. Du må registrere avsender og mottaker med fullt navn og identifikasjon. Nei, det er jo selvsagt helt umulig. Da kan det jo gjøre at kanskje blir det umulig for vekslingstjenesten å delta i dette likevel. Hvis de blir pålagt å registrere alle betalinger, hvis Lightning-betaling blir regna som en betaling på vanlig måte, så kan ikke de delta i dette her. Da vil dette bli et system mellom vanlige folk. Så denne her identitetshåndteringen, den går rett og slett ikke sammen med dette systemet. Det er ikke mulig, jeg skjønner ikke hvordan det skal være mulig å håndtere. Jeg må gjenta om Lightning, om vekslingstjenesten bruker sin egen form for Lightning eller lignende. Ja, kjempegodt spørsmål. Fordi fram til nå, altså det har vært så mye trafikk mellom vekslingstjenester, ulike vekslingstjenester. Og så å si all den bitcoin-trafikken, den går utenom blokkjeden i dag. Fordi det er for dyrt, for seint å bruke blokkjeden. Så alt der går mesteparten av trafikken på andre måter. Nå er det kommet et system som ligner på Lightning Network, mellom, så spesielt laget for vekslingstjenester. Rask overføring fra en vekslingstjeneste til en annen, fordi de håndterer jo store mengder bitcoin. Et slags, du kan se på det mer som et oppgjørssystem for bankene, sant? Interbanksystem. Intervekslingstjeneste. Det er et system som heter Liquid, som setter i drift i disse dager. Men det ligner voldsomt på Lightning. Rask overføring mellom store aktører i systemet. Og det er et godt poeng, fordi det mange ikke vet, er at vekslingstjenesten bruker ikke blokkjeder selv når de skal overføre store summer mellom seg eller mellom store aktører. Det går utenom blokkjeder. Så det er et forsøk på å få dette inn i mer kontrollerte og sikre former. Den er viktig, den her figuren, fordi og nå har vi sett på Lightning, så ett av de lagene som kan bygges oppå grunnmuren, kaller det grunnmuren da, de tre lagene her er grunnmuren i åpne blokksystem. Og så kan du ha ett eller flere. Du trenger ikke ha det, men du kan ha mange ulike lag oppå der igjen for spesielle ting. Og Lightning er et av de. Omni-layer er et annet. Men jeg kommer ikke til å gå inn på Omni-layer. Denne hva vi vil alltid gjøre nå. Ja, jeg vil anbefale deg hva. Dette er ikke altså, jeg har vel sagt at det pensum er i hovedsak det jeg går gjennom på forelesningene. Altså powerpointene, om du vil. Så har jeg nevnt noe litteratur. Den boken av Andreas Antonopoulos er mer som støttelitteratur regna. Jeg vil anbefale å lese. Og så er det Bitcoin Whitepaper er pensum. I hvert fall. Konsept og alt det der. Men jeg vil anbefale at de, hvis de har mulighet, se på Ethereum whitepaper. Det er tilsvarende, altså whitepaper, så Bitcoin, altså grunnlaget for Ethereum. Det er kjempegodt dokument da, og på samme måte som Bitcoin. Ikke like bra, altså det er ikke like revolusjonerende, men
Da förklarar för exempel Bitcoin på en lite annan måte än Bitcoin White Paper. Så de första delarna av detta dokumentet är kämpebra, så en annan måte att framställa detta på. Och så kommer ju det ting som är speciella med Ethereum då, så också intressanta, sant? Men ja, hur långt de vill gå in i det är ju upp till dig då. Men första delen här, kämpeintressant. Och så var det alla så här valutan som bygger på Ethereum då. Ethereum vart utvecklat för att lösa någon mangla i Bitcoin, slik som då utvecklaren bak Ethereum såg då. Den mest kände personen bak, i motsättning, Bitcoin vet vi inte vem som står bak. Vi vet vem som står bak Ethereum. Och den centrala personen, det är en karl som heter Vitalik Buterin. Upprinnelig från Ryssland, inte Vitryssland, ryssar. Flyttade till Kanada, eller familjen flyttade till Kanada. Nu är jag i USA. Han ser så nörd ut så det är möjligt. Leta upp bilder av honom. Alltså, har du sett en större nörd? Han är ju en gluping då, för all del. Han är central i Ethereum, som är med, inte bara han, men han är på en måte den talsperson för Ethereum. Han är väl, känner ni Linux? Han är Ethereums svar på Linus Torvalds, alltså finnen som lagar Linux i sin tid. Men då Vitalik och andra mente var svagheten med Bitcoin, så de har också skrivit i detta white paper. Det är ju Bitcoin manglar ett fullständigt programmeringsspråk. Då blir det vanskligt att laga program, smarta kontrakt. Så då var huvudsaken Ethereum brakte. Och då, ja, vi ska inte gå i detalj på Ethereum då, men smarta kontrakt är på en måte alfa och omega med Ethereum. Det är på en måte det som är poängen. Och vad är en smart kontrakt? Om du frågar en jurist så säger han att han är varken smart eller en kontrakt. Juridiskt sett så är det inte en kontrakt i de flesta tillfällen. Men det är ett program, rätt och slett. Ett program som blir lagrat på blockkedjan. Det är en smart kontrakt. En av de enklaste smarta kontrakten är en multisig-transaktion. Det är en transaktion som väntar på att bägge två, eventuellt tre, ska signera för att han går igenom. Det är en av de enklaste formerna för smarta kontrakt. Det har lagat en standard för alla standarder. I Bitcoin är det ett system som heter BIP, Bitcoin Improvement Protocol. Alla godkända ändringar i Bitcoin, det blir då föreslagna och då dokumenterade i en BIP, så får du ett nummer. Tillsvarande i Ethereum är ERC. Ethereum Request for Comments. Detta här har bägge arvat från internet. Internet, hur blir internet vid lika helt och utveckla? Det är ju något som heter, det är ju många som involverar, men det är ju dokumentationen är något som heter RFC. Och det har varit med oss i 70-80-talet. Och det står för Request for Comments. Och det är nya förslag till internetteknologi. Bli skrivet i en RFC, sänt på höring, testa ut i pilot. Så blir det på något sätt stämt över i en kommitté.
Og både Bitcoin og Ethereum har lignende system. Fungerer ikke på akkurat samme måte, men de har lignende system, og de har adoptert språkbruken. Så ERC, Ethereum Request for Comments. Og ERC20 er en standard for å lage ny valuta på, basert på Ethereum, oppå Ethereum blockchain. Og det er den som blir brukt til å alle ser ICO-en, så å si alle, er basert på Ethereum. Det er voldsomt lett å lage ny valuta. Vi kunne antageligvis klart det, selv uten noe særlig programmeringserfaring. Fordi koden ligger på nettet, og du bytter ut hva er navnet på valutaen, hvilke symbol skal han ha, hvor mange mynter har du tenkt å sette i omløp. Nesten så enkelt som det. Kjør. Og per i dag er det mer enn 100.000 ulike ERC-token. Du kan si egentlig mer enn 100.000 valuta da. De fleste har vi jo aldri hørt om. Kjem aldri å høre om det hele. Ja, det var sånn med smart kontrakt. Dette er jo en mer formell definisjon da, for han som lanserte begrepet Nick Szabo. En av de mistenkte i hvem er Satoshi Nakamoto. Men det er jo ikke noen som har klart å etablere en forbindelse da. Men det er en av de smartingene i dette, i denne verden. I Ethereum White Paper så er det beskrivet på en litt annen måte. Systems which automatically move digital assets according to arbitrary pre-specified rules. Egentlig er det program for å håndtere transaksjoner. Du kan si at det er en i stedet for at du sender inn at du gjennomfører en transaksjon i Bitcoin eller Ethereum, jeg overfører til deg eller du overfører til meg. Det er på en måte ikke noen smart kontrakt, for det skjer nå sant, i samtid. Men hvis jeg lager et program der jeg for eksempel så inngår jeg og du et jeg og du Martin, vi inngår et veddemål. Hvis temperaturen går under 0 søndag, så skal jeg ha en eter for deg. Men hvis ikke han gjør det, så skal du ha en eter og meg. Da lager vi en smart kontrakt. Vi lager et program, rett og slett. Vi blir enige om det. Vi lager det programmet. Lagrer det på Ethereum blockchain. Og så må vi kanskje være enige om hvem skal vi gjøre ur ennå, eller gjøre storm ennå. Vi må ha noe som heter orakel, som vi er enige om på forhånd. Hvordan skal vi teste dette? Og for å automatisere det, så sier vi at ok, vi satser på UR, og vi bruker UR sitt API for å automatisere dette. Ok, programmet ligger på Ethereum blockchain. Når søndagen kommer, og så har vi også spesifisert i klokkeslett, så sjekker programmet UR via API-et. Og hvis temperaturen ikke går under null, så blir det overført en eter til deg, fra meg, og omvendt. Det er en smart kontrakt. Og slik, i grove trekk fungerer alle Ethereum og alle smart kontrakter på den måten. De kan være mer eller mindre avanserte, selvsagt. Dette er jo en enkel smart kontrakt. Men det er jo en transaksjon som da ikke går umiddelbart. Og du kan si det samme om en slik multisig sak, altså en transaksjon med flere signaturen involvert, den vil heller ikke gå, stort sett ikke gå i samtid eller automatisk. Den må vente på at flere signerer. Det er også en smart kontrakt. Men en smart kontrakt er egentlig bare et program lagret på blockchain. Det er den enkleste definisjonen. Program eller applikasjon, samme. Det er to ord for samme ting.
Jeg har lenket i den opprinnelige artikkelen, Nick Szabo, og lenket i Ethereum white paper, som jeg absolutt anbefaler. Vi snakket om ICO sist, og det er mye det er så viktig nå. Nå har selv amerikanske myndigheter, og det er jo da det som heter SEC, Security and Exchange Commission, de har begynt å stramme inn og slå ned på denne type finansieringsordning som har enten utgangspunkt i USA, eller det er nok at innbyggere i altså det er nok at amerikanske statsborgere deltaker i en ICO, så kan du rett og slett, så kan du bli stilt for retten, eller SEC kan gå etter deg. Altså, om du i Norge, så en av dere finner ut at ICO er ikke dumt. Her kan du finansiere studien og litt ekstra. Sett i gang en innsamling. Ha hele verden så mulige investorer, og folk fra USA. Hvis folk fra USA investerer i prosjektet ditt, så kommer du automatisk inn under SEC sitt virkeområde. Viktig. Derfor skal du gjøre en slik ICO, så må du være voldsomt forsiktig. For eksempel, ekskludere alle i USA sannsynligvis, ekskludere andre land som har voldsomt strenge reguleringer. Eller så kan du få skikkelig trøbbel. Og da SEC ser på, er den nye valutaen, eller token, er da å betrakte sitt verdipapir, security. Og hvis det er da, så kommer den inn under den reguleringen. Og da er det de fleste ICO-er har da ikke gjort det de skal gjøre. Oppfyller ikke de kravene. Og SEC har laget noe de kaller Howey-test. Jeg håper at de kaller det i rettssak i 1946 faktisk. Hvorvidt det instrumentet du har utviklet, da du selger, hvorvidt det er et verdipapir eller ikke. Og verdipapir kan være så mangt. Det skal egentlig godt gjøres å ikke havne i den der kategorien. Det er utfordringen til disse her ICO-ene. Og det er litt skumla for de som da har sett i gang den type finansiering, er at det kan virke så at ja, ok, vi gjorde en ICO i fjor, og vi samlet inn masse penger. Og så har dette gått sikkert bra da. Vi har ikke hørt noe fra reguleringsmyndigheter, men SEC, de jobber langsomt og systematisk og forhaster seg ikke. Og de kan komme etter flere år og banke på døren, eller de kan oppsøke deg, og de vil sikkert ta tak i saker for langt tilbake. De har blant annet vurdert om Ethereum er å vurdere sitt verdipapir, og om den innsamlingen Ethereum gjorde i sin tid, om den faller inn under deres regelverk. Det er vel litt, fortsatt litt åpent. Jeg tror ikke de har landet på et svar enda. Det er jo her, denne her sandkasse saken, altså så blir diskutert i mange land. Hvordan skal vi hjelpe nye bedrifter innenfor dette systemet, altså de som da opererer innenfor kryptovaluta? Det er veldig vanskelig å gjøre seg kjent med og så vite om produktet ditt faller inn under en spesiell regulering. Hvordan skal du vite det? Skal du teste det ut og så risikere store bøter, til med fengselsstraff? Eller kan vi opprette en, det de kaller en fintech sandbox, altså en finansregulatorisk sandkasse,
Da du rett og slett kan leke deg med ideen og produktet ditt uten å risikere å komme i klammeri med reguleringsmyndigheter. Da reguleringsmyndigheten òg deltar, da du tester ut. Er dette her innenfor den eller den reguleringen, den eller den loven? Tester du det ut før du går live? Det har vært foreslått òg i Norge. Vi har dessverre ikke noe slikt i Norge. Det vil si at vi har og det er jo da Finanstilsynet som må være på en måte hovedaktøren her, egentlig pådriver. Mitt inntrykk er at vi har et finanstilsyn som er voldsomt bakpå når det gjelder kryptovaluta og alt som skjer rundt her. Mange har tatt til orde for at vi må få etablert en slik regulatorisk sandkasse og hjelpe oppstartsbedrifter. Så langt har ingenting skjedd. Ja, en ting som er litt skummelt med alle disse her ICO-ene basert på ERC20, er jo at alle er basert på Ethereum. Skulle nå Ethereum-blokkja gå dukken, så forsvinner jo alle de i dragsuget. Og det er klart mye svindel. Stabil valuta, stabilitetsvaluta, stablecoins. Det er kryptovaluta som er knytt på engelsk pegging, altså knytta fast, altså fast forhold til fiat, altså vanlige penger. Det vanligste er at de er knyttet til amerikanske dollar. Én til én er den vanlige modellen. Tether var den første, er den desidert største. Tether betyr jo å binde sammen. Altså, det engelske ordet tether er jo å knytte sammen, binde sammen. Så én tether, én dollar. Du har på en måte det ligger et innløsningskrav her. Nesten på samme måte som vi hadde før med gullstandarden, at du kunne gå i Norges Bank og få ut så mye gull som 100 kroner var verdt. Her har du et krav på å få ut i dollar tilsvarende det du har i tether. Det har kommet noen nye til i det siste, foreløpig små i forhold til tether. Men de er viktige fordi det er en del spørsmål rundt denne tether-valutaen. Hele poenget med denne type kryptovaluta er jo at det ikke skal variere vilt i pris, slik som bitcoin og de andre kryptovalutaene. Disse skal være stabile målt mot fiat. Det er det altoverskyggende kravet. De må være stabile. Poenget med det er at de er mye mer, hvis du tenker kryptovaluta, handel med kryptovaluta, så er disse mye mer likvide enn vanlig fiat. Hvis de skal handle bitcoin, så må de først de må finne fram til vekslingstjenester. Hvis ikke de vil kjøpe en privatperson, da. Men la oss si de bruker vekslingstjenester, registrerer ikke. Så må de overføre ifra norske kroner ifra bankkontoen deres. Og hvis det er internasjonal vekslingstjeneste, så skjer det en konvertering til euro eller dollar. Dette tar flere dager, kanskje 2-3 dager, fra de bestemmer seg for å overføre til pengene ned på konto hos vekslingstjenesten. 2-3 dager er mye i kryptoverden. Okay, hvis du har en langsiktig spareplan eller slik, så betyr det kanskje ikke noe. Men hvis du handler ofte og raskt her på kursvariasjoner, så er jo dette helt umulig. Der kommer stablecoins, stabil valuta, inn.
Istedenfor å ha pengene dine i, som du skal handle for, istedenfor å ha det i norske kroner eller euro, dollar, så har du det i tether, for eksempel. Da kan du på et blunk handle bitcoin og andre kryptovaluta. Altså, du kan raskt gå inn og ut av ulike kryptovaluta. Men det store spørsmålet er jo selvsagt hvor stabile er disse valutaene? Og det er jo knyttet til hva ligger bak da, og reserver? For hvis Tether sier at én Tether er lik én dollar, så må du jo ha reserver i dollar tilsvarende markedsvolumet i Tether. Og per i dag så er vel da på et par milliarder dollar, jeg. Verdien av Tether. Alle Tether som er. Altså, det er et par milliarder Tether ute i markedet. Ergo må de som står bak Tether, ha par milliarder dollar. Og det er det store spørsmålet når det gjelder Tether. Den starta først i 2014 med et annet navn. Den er bygd på bitcoin. Vi hadde Lightning Network som ett lag. Vi har Omni, et lag som heter Omni. Så du kan bygge andre valuta, andre typer valuta eller token på i bitcoin-systemet. Litt på samme måte som det her ERC20-systemet i Ethereum. Og du har òg ERC20-baserte stablecoins. Tether finnes òg på Ethereum. Hvem står bak Tether, da? Det er jo et selskap som heter Tether Limited. Og bak de igjen så står vekslingstjenesten og Bitfinex. Jeg er litt usikker, men jeg tror det er Hongkong-baserte eiere. Litt usikker på det. Men iallfall, det er vekslingstjenester som sannsynligvis kontrollerer Tether, mer eller mindre. Fins fire varianter av Tether. USDT, symbolet, det er da Tether knytt mot amerikanske dollar, som er den desidert viktigste. Den fins i to varianter. En basert på bitcoin, som var utgangspunktet for Tether, og så har de senere laga òg en basert på Ethereum. Så det fins på begge blokkjedene. Og så er det det samme med Tether knytt til euro. Fins òg i to varianter, bitcoin-variant og Ethereum-variant. Så reelt sett så fins det fire kryptovaluta her, men alle framstår jo som Tether. Ja, det store spørsmålet er jo garantiene her. Fordi hvis du har et par milliarder Tether-token i omløp, så bør du ha et par milliarder dollar en eller annen plass. Og her er jo da Og hvem er det som garanterer dette? Og på hvilken måte da? Altså, hvis vi har 100 dollar eller 1000 kroner, så er det ikke problem å garantere det. Sant? Du kan på en måte du kan gå i banken, eller du kan vise i bankeskrift. Du kan gå i minibanken og du kan ta ut. Det gjør jo ikke det lenger. Sant? Men 1000 kroner er ikke noe problem. 2 milliarder dollar, du har ikke det stående på en konto, antagelig. Hvordan sikrer du, hvordan garanterer du at du har verdier tilsvarende 2 milliarder? Det er da ikke bare 1000-kronersspørsmålet, det er vel 2 milliarder kroner-spørsmålet. Og når jeg knytter en del spørsmål til Tether, så er det fordi de har vært litt uvillige til å la seg kikke i kortene. Altså,
helt essensielt for en stabil valuta, stablecoin, er revisjon. Uavhengig revisjon, det er på en måte eneste som kan, det er den nærmeste vi kommer en garanti for at de har faktisk det de sier de har. Og hvis ikke de er villige til å la seg kikke her kort i, så får du mistanke om at de prøver å skjule noe her. Og selv om det er tilfelle, ikke tilfelle, så kan det ha store konsekvenser. For 10 dager siden, 15. oktober, så stupte plutselig kursen på Tether. Den skal jo ligge på nær 1. Den skal være 1 til 1, sant? Den ligger jo sant 0,99 dollar, 0,98 dollar, men den skal ikke variere mer enn 1-2%. Men plutselig så datt han, og da var det da mistanke om at de som står bak ikke har de reservene de har sagt de skal ha. De som eide Tether skundet seg å kjøpe bitcoin, så kursen på bitcoin gikk masse opp, tilsvarende kursen på Tether som gikk ned. Men så var det jo også, det åpnet jo også for at de som da kjøpte Tether på det tidspunktet, og tenkte at okay, han vil stabilisere seg. Det er sjansen på at han stabiliserer seg. Da fikk du Tether på billigsalg, sant? Og etter kort tid så gikk han jo tilbake til opp mot 1 dollar. Så klart, de som kjøpte her, de gjorde jo en bra handel. Men fortsatt så henger det en mistanke over Tether. En annen risiko her er at her er det en klar eier av kryptovalutaen. Bitcoin. Hvem skal du arrestere hvis du vil stoppe bitcoin? Det er jo ingen da. Da må du prøve å finne alle som eier bitcoin da, eller alle som kjører full nord, eller nei, det leter seg egentlig ikke gjøre. Men her er det jo også enkelt. Du kan jo spasere inn til Tether Limited og stenge butikken, rett og slett. Så det salgbart, sentralisert. Og så er det dette her med selv ubegrunnet rykte kan være farlige. Det er akkurat så du får det samme i finansverden. Sant? Hvis folk plutselig tror at pengene begynner å bli mindre verdt, stormer til banken for å ta ut det som heter bank run. Bankene har jo ikke, de har jo ikke pengene våre liggende. Selvsagt har ikke de da. Kanskje de har 10% av de i beste fall tilgjengelig. Hvis alle stormer mot banken skal ta ut, så skjer det i flere land. Da bryter det jo sammen. Og det samme skjer jo også i kryptoverden. Det er bra at vi får flere. De har kanskje litt annet syn på revisjon og er åpnere og kanskje da sikrere. Men uansett er det bra at det er flere alternativ. Utstedning, altså kreering av nye Tether er også et litt slik hvem er det som gjør det, og på hvilken måte kommer nye Tether i omløp. Den også er, i august i år så var det tilført ny Tether for 500 millioner dollar. Men nå i oktober så var det 500 dollar verdt av Tether brende, altså 500 verdier for, du kan si 500 millioner Tether ble da tiknet ut av situasjonen. Brende, altså gjort slik at det ikke er mulig å bruke. Kan jo være et uttrykk for at de som ble laget i august kanskje ikke var dekning for da. Yes, vi går ikke gjøre noe den Kahoot-testen, fordi det har ikke mye tid, men ja. Om vi skal gjøre det, vet jeg ikke. Jeg tror det var stort sett mange bra svar på den. Og så har noen plasser i noen som bommer da. Men alt i alt, jeg tror det var bra.